Vi skal på dette allmøte, og nå ser jeg inn i døra, slippe genser, slippe skuespillere og slippe stikke. Så jeg håper dere gleder dere. Så har jeg fått æren av å presentere årets stikke. Nå håper jeg dere er spent. Helt stille, da må dere ha litt trommelyder. Vi skal sette opp enda mer, kom igjen. Dette stykket er satt opp av Mike, eller laget av Michael Cooney. Det skal jo settes opp av oss. Og det er det jeg liker å kalle en kaoskomedie, eller en farse. Og stykket går ut på at vår hovedkarakter, Erik / Erika Brun, skal lure trygdekontoret fra sin villa på Ekeberg. Og han har funnet opp masse folk som slett ikke finnes. Og disse folkene, de er syke, de er gravide, det er ikke måte på. Og disse får han selvfølgelig masse penger for. Problemet, det oppstår når trygdekontoret dukker opp på døra. Og de skal ha signaturen til en av leieboerne og til Erik Brun. Denne leieboeren finnes jo ikke. Så da blir det ganske mye problemer. Og det her vi skal sitte cirka 2 timer og le, og ikke gråte, håper jeg, og følge med på dette kaoset som utspiller seg på scenen. Og jeg håper at dere gleder dere, og jeg tror at de 10 karakterene som vi skal ha i dette stykket, kommer til å få dere alle til å tisse litt i buksa, fordi dere ler så mye. Jeg håper alle har vært der. Det blir stille, kanskje bare meg. I hvert fall, jeg håper dere gleder dere, og uten mer om og med skal Marie få lov til å introdusere de flotte skuespillerne våre. Altså, til et så fantastisk stykke som jeg valgte i år, og til et så fantastisk teater som Katta-teatret er, så trenger vi selvfølgelig noen dritfantastiske skuespillere. I år så hadde vi et lite luksusproblem, nemlig at det var nesten 60 stykker som møtte opp på audition. Dritgod 60 stykker. Og det ble litt tøft valg for regissøren vår, men vi endte da opp med noen dritgode skuespillere, som er det vi ønsker til Katta-teatret. Så da ønsker vi rett og slett bare velkommen inn til Trygdekontoret, hvor vi da skal møte Mari og Andreas. Jeg har med papirene. Ja, da vi bare å hente de inn, da. Ja, gå gjennom de forskjellige søknadene. Førstemann inn er en som heter Ella. Hei, hvem er du? Ella Riff, 3C. Og hva er problemet? Jeg trenger siggetrykk. Jeg sigger alt for mye. Jeg har konstant 3000 papir i alle lommer på alt jeg har på meg. Og det er blitt et problem. Det spiser opp lommet mitt. Ja, det ser vi. Så jeg lurer liksom bare på om dere kanskje kunne liksom bistå meg til sånn 135 kroner. Jeg bare sender en biftårkursel liksom, hver gang jeg trenger å kjøpe meg en siggpakke. Og så bare vipser jeg det rett over. Ja, det bør vi vel ha penger til. Søknad godkjent! Så hvem er neste søker? Nestemann er en som heter Una. Hei, hvem er du? Jeg er Una fra NF. Og hva er problemet? Jeg har koffeinavhengig, og jeg trenger penger til kaffe. Det er veldig viktig. Det er veldig forståelig. Ja, det tror jeg vi har penger til. Søknad godkjent! Woo! Ja,
Neste mann inn en som heter Maria. Hei, hvem du? Jeg Maria fra 3A. Og hva problemet? Jeg, som du ser, jeg litt våt. Og jeg glemmer ofte paraply når jeg går hjemmefra. Og nå har jeg en paraply, da. Men jeg vet ikke hvordan den fungerer, så jeg trenger penger til det. Jeg trenger penger, for jeg glemmer det uansett. Det er veldig forståelig, veldig forståelig. Det har vi vel penger til? Så absolutt! Søknad godkjent! Neste mann inn en som heter Selma. Ja! Hvem du? Jeg Selma Trubin, jeg går i 1A. Ja, og hva problemet? Nei, altså, jeg trenger solkrem trygt, for det så utrolig mange kjekke tredjeklasse gutter på gata. Men det er veldig forståelig. Søknad godkjent! Neste mann inn en som heter Synne. Hei, hvem du? Hallo, jeg heter Synne, jeg går i 1F, og jeg har et jævlig stort problem. Hva da? Jeg drikker alt for mye Pepsi Max, og jeg har ikke råd til det. Altså, jeg har ikke råd til å ha Pepsi Max i flasken engang, så nå ser jeg vann. Det virker jo veldig fornuftig, er det ikke det? Så absolutt, altså, hvem har ikke Pepsi Max-avhengighet? Søknad godkjent! Da neste mann en som heter Thea. Hei, hvem du? Thea 1A. Og hva problemet? Jeg søker mobiltrygt, fordi på fest så klarte jeg å knuse mobilen min. Og det var jo ikke min feil, det var jo alkoholen. Så ja, da trenger jeg mobiltrygt, fordi da kan ikke jeg spørre tredjeklassingen om alkohol lenger. Så tar det mye lenger tid, så ja. Selvfølgelig var det ikke din feil! Ja, det kjenner vi oss nok alle oss gjerne. Men det har vi nok penger til, tror jeg. Så absolutt! Søknad godkjent! Nå har vi gitt opp veldig mye penger i dag. Hvordan ser det ut med det? Nå har vi gitt opp veldig mye penger i dag, og hvordan ser det ut på kontoen? Vi er helt tomt. Helt tomt. Er vi virkelig helt tomme? Men vi har jo en søknad igjen. Synd for den personen, da! Ja, vi får håpe det ikke er så viktig. Neste mann inn Jens. Hei, hva heter du? Hei, jeg heter Jens. Hvorfor ligger du på gulvet? Nei, du, jeg har bare blitt litt lam i beina. Du har blitt lam? Ja, det skjedde veldig mye fort. Kan jeg låne mikrofonen? Ja, la meg fortelle hva som skjedde. Det som skjedde var at det var en helt vanlig torsdag. Og jeg sto opp klokka 5 for å komme meg til Oslo S togstasjon. For jeg elsker å se på livene til folk på togstasjoner. Og da sitter jeg der, helt vanlig dag, på Instagram, ser at verden går under, ikke sant? Så ser jeg opp fra mobilen. Og der er det. Drømmemannen min. Foxy Moxy! Og jeg bare
stirrer han ned I sjela og tenker så mange tanker. Pelle Bjørnar Moxnes? Det utroskap mot SV hvis jeg liker Bjørnar Moxnes? Det normalt av en straight dude å like menn så mye? Men så ser han tilbake på meg, og jeg bare tenker fuck, så jeg rykker bakover og bam! Og der var togskinnene, og jeg ligger her nede, men så kommer Foxy Moxy, drar meg opp, men jeg lam I beina. Så det sånn situasjonen Men du, vi har rett og slett ingen penger igjen å gi. Nei, vi skjønner situasjonen din helt, men det helt tomt. Ja, det har vært veldig mange viktige søknader der, og det beklager vi for. Men vi kan eventuelt kjøre deg hjem. Det går bra. Ok, men ha det da. Vi beklager veldig mange. Søknaden er avvist. Da var det flest at vi ikke hadde noen søknader igjen. Ja. Wow, det virkelig en sin person? Det så ikke komme. Hvem du? Jeg Maria. Jeg går I 3E. La meg sitte! La meg ned! Vi har dessverre ikke mer penger. Jeg har full forståelse. Men hva du sier? Vi har ikke penger. Ja, vi har ikke penger til det. Jeg tror vi kan klare det. Vi klarer litt mer. Vi klarer å ordne penger til... Jeg tror vi har penger til det også. Hva sier vi? Søkmann godkjent! Takk for oss, det skal vi spille her. Melding til alle våre kunder. Vi har nå fått beskjed om at teatergrimsene har rømt fra University fengsel og har lagt planer om å blottlegge seg for alle I denne salen. Siste melding. Genseren kommer løpende nedover gangen. Som dere kan se, så teatergenseren veldig fin I år. Kødda, dette ikke genseren. Dette kun en dårlig DIY-etterligning som vi lagde I går med litt teip og litt kreativitet. Men nå tipper jeg dere kanskje ganske spente for å se denne teatergenseren. Så vi kjører på. Kan jeg få en trommevirvel? Collegegenser, hettegenser, handletek I stort I år, og så klistermerket det der. Og her logo. Og så det jo en ting vi har glemt da. Erika Botnen, du I salen? Der! Kom hit, kom hit! Ok, så dette Erika. Hun the mastermind behind it all. Det hun som har designet hele logoen. Det hun som å takke for at vi får disse sjukt kule teatergenserne I år. Så jeg tenker vi gir henne en stor applaus. Yeah!
tar og legger ut bestillingsskjema i Katteboka og Katteteatret nå etterpå. Så løp og kjøp, og dere må bestille innen fristen. Fordi alle som ikke har bestilt innen fristen, de kommer ikke. Sånn er det bare. Vi skal også ha genserprøvinger i morgen, neste uke på mandag, tirsdag og onsdag. Så hvis du vil finne ut hvilke størrelser som passer deg, så får du finne ut det da. Og hvis det er noen spørsmål over hodet, så bare send det på savinmaki på Messenger. Yes! Så egentlig bare bestill innen fristen. All informasjon kommer i Katteboken og Katteteatret 2022. Ja, og så en siste ting. Katteteatret har en Snapchat-bruker, og vi blogger. Så søk noe på Snapchat, den heter Katteteatret, rett frem. Legg den til. Ja. Peace out, SM. Woo! Da håper jeg at dere synes at dere har fått masse spennende informasjon. At dere er fornøyd med stykket, skuespillerne og genseren. Er dere det? Ja! Det er bra, det er bra. Nå ser ikke jeg i salen her kanskje litt. Er det noen fra Katterokka? Ja, det er det! Ja, da synes jeg at de fra Katterokk skal komme ned. For det er jo sånn at Katteteatret er Katteteatret sin produksjon, det er skuespillerne, men det er også, nesten viktig, så jeg på å si, Katterokk. Så da må vi få litt informasjon på dem. Hallo? Hallo. Ja, vi ser heller ikke det nå, men... ja, Katterokk skjer jo da i januar. Ja. For de som ikke vet hva det er, så er det en endags musikkfestival som skjer her i Jærland. Vi rigger skikkelig kult til, og det blir dritbra musikk og dritfet stemning. Men vi trenger folk som kan hjelpe oss med å arrangere det. Ja, fordi Katterokk er ingenting uten styret sitt, for vi trenger folk til å hjelpe til. Og dermed så har vi rundt 10 stillinger som folk kan stille til, eller 5 stillinger. Vi trenger 10 stykk, rett og slett, til å stille og sende oss inn søknader. Så hvis dere i det hele hadde lyst til å være med på denne kule festivalen, hvis dere liker sånn underground norsk musikk, eller bare musikk generelt, så please bare søk. Det er veldig lavterskel, tenk å vite noe som helst. Eller hvis dere bare vil lære masse om det, henge med kule folk, holdt på å si, folk som er glad i musikk og alt. Det blir jo da også fest etter Katterokk, og da er du garantert plass der, ja. Så jeg håper så mange som mulig søker, og hvis det er noen som helst spørsmål, eller hva skal man ha i søknaden, er det viktig, altså bare still spørsmål. Skikkelig basic, bare dere er gira, så er vi skikkelig keen på å ha dere med, så null stress der, ok. Please søk, det er ikke noe stress i det hele tatt. Vi vet ikke hvem av dere som søker, så bare søk. Null stress, null skam, søk. Supert, da håper jeg alle søker Katterokk-styret. Fristen går ut i morgen, så dere har fortsatt god tid til å sitte oppe i natt og finne ut hva dere skal skrive. Nå tenker jeg at vi har vært altfor effektive. Jeg hadde lagt opp en veldig straight time schedule, og den har vi møtt, så det er veldig bra. Så nå har vi faktisk tid til spørsmål, så hvis det er noen spørsmål, så er det bare å si fra. Spørsmål! Ja, hvor? Rekker på hånden din. Der, vi kommer til deg. Der! Hvor mye koster de teaterbillettene? Det er et veldig godt spørsmål for SM, så jeg skal gå og finne SM. Vi har et større spørsmål. Hvor mye koster teatergenserne? De koster det samme som i fjor. Så de som husker prisen... Jeg mener husker det er 320. Vi kommer alle sammen når vi legger bestillingsskjema. Er det noen flere spørsmål? Nei, så
bra. Jeg tror kanskje ikke det et allmøte man trenger å stille veldig mange spørsmål på heller. Da vil jeg si tusen, tusen takk for at dere kom. Og så håper jeg at dere gleder dere like mye som oss til Katta-teatret 2020.